I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, Er du Dr. Doolittle? Jeg har ikke noe annet valg enn å ta denne farefylte reisen. Sett i gang! Pakk koffertene! Kan du snakke med dyr? Det er helt greit å være redd. God dag, Barry. God dag, lunsj. Vet du hva? Vi hører sammen. Yes, I'm thinking to myself. Oh, what a wonderful world.